Hurum lensmannskontor, er Reidar Foss. Hallo, det er fru Aronsen. Ja, hei fru Aronsen. Jeg var nede og gikk en tur med hunden min Jojo, nede ved dynamittfabrikken, og der så jeg et vindu som var knust. Jeg tror det har vært et innbrudd. Oi, ja, det skal jeg ta og kikke litt nærmere på. Ja, takk skal du ha, fru Aronsen, og god påske til deg fortsatt. Jo, takk i like måte. Reidar var ikke så vant til at telefonen ringte på kontoret. Sætres nesten 3000 innbyggere lå som bakte poteter i påskesola, og stillheten gjorde arbeidsdagene til lensmannen lette. Reidar Foss satte seg i bilen og dro mot dynamittfabrikken. Alfa Bravo, dette er 9 over. Er det deg, Reidar? Men i helvete da, Jørgensen. Vi snakker ikke sånn på sambandet. Ok, sorry, Reidar. Greit. Jeg har ankommet dynamittfabrikken. Kommer tilbake til dere. Over og ut. Det er 9. Ser greit ut her. Et knust vindu, og det er det. Sikkert noen guttestreker. Over. Den er greier, Reidar. Sett på kaffen. Er på vei. Samtidig, ikke langt unna, i dynamittfabrikkens gamle direktørbolig, våkner dagen til liv hos familien Harket. Posten. Jeg har en pakke her til Morten Harket. Ja, det er jo mest sannsynlig meg da. Eller kan du si den du ønsker å vite mer om? Bare skriv under her, du sa. Ja, autograf, navntrekk, menneskelig signatur da. Altså, ja, litt øyeblikk her. Ja. Takk skal du ha, og fortsatt god påske. Ja, i like måte, eller måtens like, ja. Morten legger pakka på kjøkkenbordet og finner fram bilnøklene for å gjøre noen ærender i Sætre sentrum. Prix er første stoppested. You give me news I don't want to know. You said that I should care, that I should speak my mind. Morten har handlet musli, urtete og litt annet påskesnacks, og nå står han i kassa for å betale. Ja, det piper og det piper, og det er jo imponerende at du klarer å ha et sånt overblikk da, egentlig, over hva du faktisk gjør. Sluttsummen er jo produktet av alt da. Jo takk. Skal du ha pose? Ja, altså, her burde jeg vel svare både ja og nei. Nei av miljømessige årsaker, men det er klart, kan du si, her er det nødvendig for meg å benytte poser. Så ja, jeg vil gjerne ha en pose, takk.
Etter at Morten har fått posene ut i bilen, er neste stopp apoteket. Ja, god dag og hei igjen. Hyggelig å treffe deg igjen, navnene. Og god dag på morgenkvisten, eller påskemorgen, da. Eller påskeaftenen, da. Morgenens aften. Jeg skulle hente ut denne resepten, ja, da, som jeg har på denne lappen. Ja, det er klart du skal få litt mer falsettmedisin. Vær så god. Etter en lang og strabasiøs handletur bestemmer Morten seg for å gjøre det han alltid gjør på påskeaften, nemlig årets utskeielse. Han må på kasino, kiosk og snackbar og besøker Cher Jazzit Singh for å kjøpe seg en fransk hotdog med alt. Hei og god påske i kjøkkenet, eller på kjøkkenet, eller i restauranten, for det er jo det det er. Hva skjer da, skjer? Jeg krøller tunga og snakker fra India. Ja, og det er jo flott det, eller nydelig. Du vet jo hvorfor jeg er her, det er påskeaften, og jeg skal ha you know what. Nei, du må si til meg at jeg er så dårlig på å huske. Ja, men du husker jo alt som finnes, du skjer, og jeg vet ikke hva som finnes. Finnes Donald Duck, kan du si, eller finnes virkeligheten da? Etter mye om og men får Morten til slutt sin franske delikatesse, og går ut på bussterminalen og setter seg på en krakk for å spise pølsa si. Ja, så møtes vi igjen da, du og jeg, min lille franske lekker bisken. Morten fikk aldri smakt på den pølsa. Nå var hele kasino, kiosk og snackbar, Morten og mesteparten av bussterminalen sprengt i fillebiter. Reidar Foss var den første til å ankomme åstedet. Ja, dette er 9. Jeg står på bussterminalen på Setre. Jeg trenger forsterkninger. Over. Akkurat ringte Kripos, Reidar. Ta det helt med ro. Her har det skjedd en forferdelig ulykke, Jørgensen, og så snakker vi ikke over sambandet, ok? Sorry, Reidar. Etter hvert får brannvesenet kontroll på brannen som har herjet kasino, kiosk og snackbar. Politiet har også fått inn flere vitneforklaringer som forteller at det er Morten Harket sine kroppsdeler som ligger spredt utover Setre sentrum. Hallo, jeg er fra Kripos. Jeg skulle gjerne ha tak i han Reidar Foss. Her borte. Godt. Det er Judith Høgnipen fra Kripos. Ja, Reidar Foss, lensmann. Let's cut the crap, Foss. Jeg forstår at det har skjedd en alvorlig ulykke her, en eksplosjon eller noe. Kan du oppdatere meg litt på saken? Det jeg vet er at Morten Harket ble observert rett på utsiden av kasino og grillbar sittende på en benk, før plutselig både popkongen og mesteparten av bussterminalen ble sprengt i fillebiter. Nå venter vi på klarsignal fra brannmannskapene for å gå inn i kasino og kikke der inne. Bra jobba, Foss. Men hva med innehaveren? Er det noen som vet noe om han? Det rare er at han er det ingen som har sett. Etter en stund gir brannvesenet politiet tillatelse til å gå inn i det nokså nedbrente kasino. Men på bakrommet finner de innehaver Cher Jazzit Singh kneblet og bundet på det groveste. Hva har skjedd, Cher? Hvem er det som har gjort dette mot deg? Det er ikke til å tro deg da, det jeg husker knapt nok ikke. Det kom en maskert mann inn og han kalte meg for lømmel og banka meg med balltre rett i kokosen. Men kan du huske cirka hvor mye klokka var da? Ja, jeg skulle akkurat til å åpne butikken og klokka var vel kanskje 9:55. Men eksplosjonen den skjedde jo for cirka en times tid siden og nå er klokka 3. Hvordan fikk han Morten Harket kjøpt seg pølse da? Ja, hvordan fikk Morten kjøpt seg pølse da? Ja, ikke vært jeg i hvert fall. Nei, men jeg ser at du har en blodflekk bak på skjorta. Jeg vil gjerne ha den sendt til analyse. Foss og Høgnipen skjønner fort at eksplosjonen mest sannsynlig ikke er en ulykke.
Og etter bare kort tid får de vite av en av brannetterforskerne at det ikke var en pølse i Morten Harket sin franske hotdog, men en dynamittkubbe. Her er det sikkert bare snakk om minutter før hele stedet kommer til å være oversvømt av mediefolk. Jeg foreslår at vi spaserer ned til Fjordrestauranten og Dreggen pub ned på brygga. Der kan vi snakke videre. Sånn som jeg ser saken, så er det ett av to scenarier som har skjedd her. Enten så har det vært et attentat mot han Morten Harket, eller imot han Sher Jasit Singh. Jeg vet at Sher har vært i konflikt med Safar Iqbal fra Setre Kebab. Men bortsett fra det så vet jeg ikke om noen som ville gjort Sher Jasit Singh noe som helst. Han går for å være en veldig hyggelig type. Morten Harket, Altså, det er jo allmenn kjent at det har vært en del indre konflikter i AHA etter at de ga seg. Og det går jo på sånt som rettigheter og sånn. Ja, ryktene på Setre vil ha det til at Pål Vaktar aldri har vært lett å samarbeide med. Men det finnes en del andre også, blant andre Reiulf Sten. Han er født og oppvokst lokalt her. Jeg skal få Jørgensen til å sjekke alibiet både til Reiulf, de andre i AHA og Safar Iqbal. Litt øyeblikk her. Alfa Bravo, dette er 9, over. Er det deg, Reidar? Jeg vil at du skal sjekke ut bevegelsene til Safar Iqbal og de resterende medlemmene i AHA det siste døgnet. Ta med Reiulf Sten og er det grei å omtale meg som ny på sambandet. Over. Det er mottatt. Sorry, Reidar. Ny på sambandet. Det er forresten en ting til. I dag tidlig fikk jeg tips om et innbrudd på dynamittfabrikken. Jeg dro for å undersøke det, og fant bare et knust vindu og ikke noe mer. Ja, men det forklarer mye. Men ville du lagt merke til om det bare var blitt tatt én dynamittkube fra fabrikken? Nei, antageligvis ikke. Praten går livlig fram og tilbake. Men plutselig så kommer Peter Andreas Holby, sognepresten ved Kongsdelen kirke, forbi. I Jesu Kristi navn, vær hilset, lensmann Foss. Du Guds lam og våre hyrders venner, i denne dagen, i påsken, hvor denne tragedien har fylt oss alle med slik sorg. God dag, Holby. Dette er presten vår. Holby, dette er Lisbeth Høgnipen fra Kripos. Det er Judith Høgnipen. En trist affære for lokalsamfunnet, dette her. Ja, Herrens veier er uransakelige, Lisbeth. Judith. Og ikke mer kommer han til å gi oss enn det han tar tilbake. Men så skal vi nå også da få en begravelse her i Kongsdelen kirke. Av det grandiose slaget, slik himmelen ønsker, slik Herren vil. Slik påsken egentlig forstummer seg mest. Foss og Høgnipen bestemmer seg for å reise til dynamittfabrikken for å undersøke innbruddet litt nærmere. Ser, er det ikke noe tegn til at det har vært noen her, bortsett fra det knuste vinduet? Cut the crap, Foss. Se på den kassa her. Her er jo låsen blitt brutt opp. Og her mangler det jo en dynamittkube. Oi, ja. Det så jeg kanskje ikke nøye nok på sist. La oss se på utsida her også. Jeg sjekket ikke utsiden av huset. Flott. Hva har du funnet ut, Alfa Bravo? Ja, Alfa Bravo vet jeg ikke noe om, men Safar Iqbal, han har vært på Svinesund i dag og har vist meg kvittering på det, så han er ute av saken, over. Bra jobba. Hva med Pål Vaktar? Han er i New York, Reidar. Magne Furholmen åpner en kunstutstilling i Berlin. Ni på sambandet. Det er veldig bra.
Hva med Reiulf Sten, vet du noe om han? Reiulf er på safari i Afrika, han, Reidar. Ikke noe der. Slutt. Foss, kom og se her. Jeg har funnet noe borte ved vinduet. Det ser ut som et sandalavtrykk. Ja, visst. Tror du har rett, ja. Sandal? Ja, det er jo et rart valg på denne tida her av året. Men du, Foss, hva er den hvite, lille, runde pappplata som ligger i vindueskarmen her? Dette var noe kjent med dette her. Jeg har sett det før, men jeg vet ikke hvor. Samtidig i Kongsdelen i kirke er sogneprest Peter Andreas Holby i full gang med forberedelsene til bisettelsen av Morten Harket. Han har kalt inn den lokale kirketjeneren, fru Aronsen, til å bistå seg i arbeidet. Herren være med deg, fru Aronsen, og alle dine bekjente og lille Jojo som ved din side står her i dag. Jo, takk for det, Holby. Dette er jo forferdelig tragisk. Ja, Herrens veier er uransakelige, fru Aronsen. Men nok om det. Som du ser har jeg allerede ryddet plass på galleriet for at NRK og de andre skal få inn sine kameraer og dekke den store begravelsen. Kanskje du kan hjelpe til nå, fru Aronsen, med å pynte i kirkerommet slik at kirken framstår på sin beste måte til denne store dagen. Ja, men jeg synes det hele er så tragisk, jeg håper. Og stakkars, stakkars skjer som har mistet sitt levebrød. Å, skjer, han er noe muslim, han, den lømmelen. Men kasino, kiosk og grillbar vil nok gjenoppstå, skal du se. Men ved dynamittfabrikken fortsetter etterforskningen. Ja, det er Judith Høgknipen. Aha. Du sier det, ja. Takk skal du ha. Du, Foss, vi har fått tilbake svar på den analysen av skjorta. Ja, hva var resultatet? Det viser seg at det er en type alkoholfri vin. Aha. Nå skjønner jeg plutselig hvor jeg har sett disse hvite pappbitene fra vindueskarmen. Det er de glutenfrie og bladene til sognepresten. Og da er jo den alkoholfrie rødvina altervin. Og sandalsporet er jo fra Jesus-sandalene til sognepresten Peter Andreas Holby. Han må altså ha slått ned skjer, kledd seg ut som han, og så gitt dynamittpølsa til Morten Harket. Bravo, dette er 9. Tilkall alle enheter og send dem til Kongsdelen kirke. Den er grei, Reidar. 9 på samfunnet. Foss og Høgknipen er de første til å ankomme kirken, og de går inn for å arrestere sognepresten. Hands up, Peter Andreas Holby. Du er arrestert for mordet på Morten Harket, og overfallet av Sher Jashid Singh, samt vandalisering av offentlig eiendom. Å nei, men hva med begravelsen i Jesu navn? Det var jo alt jeg ønsket. Å få en begravelse for hele det norske folk til å se. Og hva med den? Den begravelsen må nok du se på TV hvis du har det på cella di, Holby. Foss og Høgknipen takker hjerteligst for samarbeidet og reiser hvert til sitt. Påskesolen er i ferd med å gå ned, og atter en gang senker roen seg i den lille bygda.
Jeg er på vei tilbake til kontoret. Sett på kaffen. Den er grei, Reidar. Ny på sambandet.